Det var greit. Flott. Da får vi ønske velkommen til nytt møte i utvalg for næringsutvikling og drift. For bare beklager, hvis jeg ser litt sånn sint ut i dag, så er det bare fordi jeg myser mot sola som kommer inn vinduet her, så det får vi prøve å leve med. Vi går rett og slett i gang med sakslisto, og sånn at vi får... Vi har en sak som skal behandles både i dette utvalget og i arealplan og miljø i dag, så derfor får vi prøve å ta den først etter opprop og sånn, og det er denne sak 52. Men vi starter med godkjenning av innkalling og saksliste. Og da er kommune-TV oppe og går, og møtet starter, saken starter, så hvis det noen som ønsker ordet, så bruker vi den plattformen, sånn som vi har gjort det før. Noen som har noe å bemerker til det. Det kan jeg ikke se. Så da anser vi den for å være. Ja, og vær så god, Øyvind Bratshaug. Det var noe under meldinger som jeg har lyst til å melde inn omkring disse her fiber og litt sånne ting. Men det kan vi ta når vi kommer så langt antagelig. Hvis det høres fornuftig ut. Det høres flott ut. Jeg forstod det var noen flere som hadde noen spørsmål også, så det kan vi ta opp da. Andre ting til innkalling og saksliste. Det eneste er vel at nå har jeg fått melding fra administrasjonen om at det var muligens ønske om å flytte noe på rekkefølgen her med tanke på den saken om renseanlegg. Stemmer det hvis noen fra administrasjonen kan si noe om det i forhold til tilgjengelighet på personer i administrasjonen da? Ja, det er riktig. Det var et ønske fra administrasjonen å framskone den. Den er jo sak nummer 58, ikke det? Jo. Så hvis vi kan ta den eventuelt etter saken om hjorteforvaltning, så er det jo helt super. Da foreslår jeg at vi gjør det hvis ikke det er noen som har alvorlige motforestillinger. Det kan jeg ikke se. Så da anser vi innkalling og saksliste for godkjent. Da går vi videre til sak 51, godkjenning av møteprotokoll. Er det noen som ønsker ordet til den? Beklager, før vi går dit, så må vi ta et opprop. Min feil, nå gikk det litt fort i svingene her. Vi må ta et opprop. Stian Lavik er her. Mabel Johansen. Ja, jeg hadde ikke telefon på. Eivind Bratshaug. Ja. Tormod Skurtveit. Ja. Maja Fuglesnes Greve. Ja. Liv Hopland van der Koi. Ja. Yngve Valdaker. Ja. Da er vi 7 møterne, og vi er vedtaks før. Så var det møteprotokoll. Er det noen som ønsker ordet til den? Sak 51-21. Det kan jeg ikke se. Da anser vi den for å være enstemmig godkjent. Da går vi videre til sak 52, som er kommunale mål for forvaltning av hjort 2021. Og da har vi med oss Mikkel Bengtsson, ser jeg på kamera her. Det er vi veldig glad for. Vi fikk jo en god orientering om dette her i et tidligere møte. Og så er vi jo veldig spent på å høre litt rundt tellingene og de resultatene, om det er noe nytt å melde der da. Så jeg vet ikke om du vil si noen ord innledningsvis her. Det er, vi har jo i gang satt droneprosjektet og har vært litt i tekniske vansker der. Men vi har lavet en overflyvning på Straume, og der er vi ved at gå i gang med at behandle de fotos, der er indkommet der. Vi fløj 3 nætter på Straume. Og nu skal vi til at udvikle lidt software til at bedre kunne analysere billederne. Så har vi så til kommende sæson, at vi har vi fået tilbud hjem på tandsnit. Og tandsnittet, som bliver iværksat fra kommende sæson, skal give os information vedrørende
kønssammensætningen og aldersstrukturen i vores hjortebestand og et estimat over bestandsstørrelsen. Og det vil vi så til, der får vi jo resultaterne til næste sommer efter jagten, og det skal så videre sidestilles med droneprojektets resultater. Takk for det. Nå ser jeg at det er lagt inn et forslag i portalen her knyttet til vurdering av habilitet for Maja Fuglesnes Greve. Jeg vet ikke om du vil si noe om det, Maja, før vi går videre i saken. Jo, jeg kan jo si litt kort. Jeg jobber jo på samme avdeling som Mikkel på landbruk i kommunen, og selv om jeg ikke jobber med denne her saken direkte, så tenkte jeg bare ville be om vurdering av habilitet i saken fra de andre representantene i utvalget. Takk. Noen andre fra administrasjonen som ønsker å si noe om det? Dette må være en situasjon vi har vært borte i andre sammenhenger også, vil jeg tro. Vet ikke, Hogne, om du har noen innspill her? Nei, i utgangspunktet er det jo representanten selv som skal gjøre en vurdering, sant, i forhold til egen rolle. Og hvis den på en måte er usikker, så kan den jo også vurdere, få en kommuneadvokat å vurdere det. Men det at den jobber på samme avdeling i forhold til forvaltningsloven i hvert fall, så kan jeg se at det har noe i forhold til denne saken her. Han jobber ikke konkret med saken, men han er på samme avdeling, men jeg kan ikke se at det skal ha noe i forhold til habilitet å gjøre. Så, i hvert fall der jeg står nå, så kan jeg ikke se at det har noen utfordringer der. Du får bare over med meg, jeg må switche mellom programmene her. Er det noen andre som ønsker ordet i den saken? Øyvind Bratsøy, vær så god. Ja, jeg tror jo ikke at habilitet er noe problem her sånn sett, så jeg tror det går helt greit. Jeg tegner meg selv og deler den oppfatningen. Så lenge en ikke jobber konkret med saksframlegget som er lagt frem til utvalget, så er det vel ikke tradisjon for at en blir reknet for inhabil fordi om en har jobb i kommunen, selv om det er på samme avdeling. Men Hogne bærer om ordet igjen, vær så god. Ja, det handler jo om egeninteresse, sant? På en måte hva en selv vil ha interesse av en beslutning i en sak. Og så er det forvaltningsloven for så vidt som styrer hovedregelen og disse her særskilte reglene. Sånn at dette handler om et arbeidsfellesskap. Så derfor, jeg kan ikke se at representanten har en egen interesse i forhold til beslutningen rundt dette. Jeg ser ingen andre som har bedt om ordet. Jeg oppfatter det sånn at utvalget er enige om at det ikke er noe inhabilitet i veien her. Så da må du gjerne være med og fortsette i behandlingen, Maja. Da går vi til selve saken. Og det er jo altså et framlegg her fra administrasjonen. Og det er en uttale vi skal gi til Areal på land og miljø. De sitter nå og skal behandle denne saken, så de venter egentlig på vår uttale. Så sånn er det når vi prøver å time det med litt tight margin. Der ligger jo en skisse til hvordan en ser for seg at målene skal settes opp i saksutgreiningen. Så da er det rett og slett om det er noen som ønsker ordet til det. Så tegner jeg meg selv. Og når jeg ser på høringen, eller høringssvarene som er kommet inn, og for så vidt også en del med bakgrunn i den redegjørelsen vi fikk her i tidligere møte, og samtaler med andre rundt omkring i kommunen, så hører jeg en gjenklang av at vi har en situasjon nå der vi har mye gjort, og stedvis for mye gjort.
Så jeg ønsker egentlig å fremme et tilleggsforslag. Jeg synes det som ligger fra administrasjonen er en veldig god modell å gå etter i en normal situasjon, og så ønsker jeg også å fremme et tilleggsforslag her til uttale i forhold til litt skjerpende med tanke på den ekstraordinære situasjonen vi nå har med store tall på dyr, og spesielt kanskje i enkelte områder, uten at jeg tenker at vi som folkevalgte skal gå inn og gjøre faglige vurderinger av akkurat hvor og hvordan en skal løse situasjonen. Så nå ligger det inne et forslag i portalen her. Så skal jeg lese opp det tilleggsforslaget. Og det vil da i så fall gå som en uttak til arealplan og miljø. Utenfor næringsutvikling og drift støtter rådmannen sitt fremlegg til vedtak med følgende tilleggsmerknad. Slik situasjonen nå er, det flere større kommuner trang for å øke kortsiktige tiltak for å få tallet på hjort raskt ned, da det høye tallet på hjort går utover inntektsgrunnlaget til flere bønder i kommunen. Utvalget føresetter at administrasjonen iverksetter ekstraordinære kortsiktige tiltak som kan bringe bestanden ned til et mer normalt nivå raskt, før en går over i normal avskyting. Utvalget mener at jeg ønsker at administrasjonen kommer til ende med oversikt over hva ekstraordinære tiltak som vært gjort, og effekten av disse. Utvalget vil også legge til følgende. Landbruksfaglig råd skal høres i saker som omhandler viltforvaltning i Alver kommune. 2. Det har vært laget en ny lokal forskrift for minsteareal i Alver kommune. Minsteareal har vært tilpasset hjortestammer i de ulike geografiske områdene. Forslag om endring av minsteareal skal fremges som sak til utvalg for arealplan og miljø innen 15. november 2021. En forskriftsendring må fastsettes av Alver kommunestyre innen 15. mars 2022. 3. I området der det er store avlingstap på grasavlinger, frukt, bær og grønnsaker på grunn av hjortebeiting, må det sommeren 2021 gjøres skadefellinger i tråd med viltlover og andre lovverk. Alver kommune må ved tildeling av fellingsløyve i slike områder høsten 2021 fravike minstearealet med inntil 50%. Utvalg for næringsutvikling og drift vil oppmode utvalg for arealplan og miljø om å vedta dette eller et tilsvarende tilleggspunkt. Og deler av dette, sånn som jeg oppfatter det, er vel innenfor det som allerede er vedtatt som forskrift, men det er kanskje en presisering og peking på det da. Da var det Øyvind Bratshaug, vær så god. Nei, unnskyld, replikk, Maja Greve, vær så god. Takk. Jeg synes jo egentlig intensjonen i det forslaget som blir lagt frem nå er veldig god. Men jeg tenker jo at det som blir vedtatt må jo få tid til å virke før vi på en måte gjør andre endringer. Og så vidt jeg vet så blir det jo gitt fellingsløyver i de tilfellene og de områdene det er nødvendig. Det må gjerne administrasjonen korrigere meg hvis jeg tar feil. Men vi har jo heller ikke så veldig mye tall på hvor mye hjort vi egentlig har. For dette er jo veldig lokalt hvor man melder om skader, altså sånn som for min egen del, så skjer vi jo nesten ikke hjort lenger på gården vår. Så jeg har jo inntrykk av at det er veldig mye mindre hjort enn det har vært, og det har jo vært mye hogst som endrer og både trekk og oppholdsområder, så vi vet jo egentlig veldig lite. Så jeg tenker at jeg vil støtte det forslaget som ligger fra administrasjonen. Takk. Takk for det. Da har jeg en rask svarreplikk på det. Jeg tror vi er stort sett enige om intensjonen og alt i dette. Tanken var vel at det som kanskje er viktig å peke på fra min side, er i hvert fall dette med å sette i verk ekstraordinære tiltak på kort sikt, mens langsiktige forskriftene og sånne ting synes jeg ser veldig bra ut. Når det gjelder dette med minsteareal, så tenker jeg at der har en jo da tid, for det vi ber om her er at det blir behandlet på nytt mot slutten av høsten og over i neste år. Og det betyr at da vet vi også mer i fortellinger og den type ting. Når det gjelder det punkt 3 som går på skadefellinger og fravik i minsteareal, så oppfatter jeg at det er det samme egentlig som ligger i dagens forskrift, men det er kanskje å peke på det i forhold til intensjon. Men her kan også administrasjonen gjerne korrigere hvis det er å oppfatte annerledes. Det var i hvert fall det som var intensjonen fra min side. Takk. Da har vi en talerliste videre, men jeg vet ikke om Mikkel eller andre ønsker å svare på noe av dette sånn umiddelbart. Jeg vil gerne tale litt om brug av 50%-reglen. Vi har OTI'en, hjortevalg i kommunen,
Og jeg vil vurdere i 60-70% af de her hjortevalg, der går vi, gør vi brug af 50%-reglen i forvejen. Vi kører næsten i enkelte valg helt ned på 50%. Det, som har større betydning end at bare skyde løs på en hjortebestand, det er den sammensætning, vi har i vores udtag. Og den har været ikke tilpasset den bestand, vi har i dag. Og hvis vi lægger vores udtagsfordeling om, så vil vi påvirke hjortebestanden på en helt, helt anden måde. Fordi det er helt sikkert, at vi har et kæmpe problem i nogle områder med nogle enorme hundyrsflokke, der bejder på bøen. Og det er dem, jeg gerne vil give hjortevandene mulighed for at reducere ved at ændre udtaget. Samtidig så har vi sidste sommer fastsat et nyt mindsteareal, og vi satte ny rekord i sidste sæson med udtag. Så jeg tror måske, at vi ved at ændre sammensætningen i udtaget kan opnå langt mere end at ændre mindstearealet. Tak. Takk for det. God oppklaring. Det var det Øyvind Bratshaug, vær så god. Ja, takk. Først så synes jeg det er jo flott at vi bruker en del hjelpemidler for å få oversikt over bestanden og de tingene der. Jeg har forhørt meg litt med disse bøndene her ute på i hvert fall nordre del av Mæland, og det er jo ikke noe tvil om at de har et kjempeproblem med store flokker med hjort, og jeg ser bare det at for noen år siden så kunne det kanskje være at man så hjort gjerne et par ganger i året. Nå ser jeg hjort et par ganger for dagen. Altså det er ekstremt med dyr på visse områder. Så jeg støtter egentlig Stian Lavik sitt forslag om å gjøre akutte tiltak nå. Det er nå de skal liksom ta inn avlinger for vinteren, og det er nå det må skje ting. Fordi at enten så blir det beita ut, og de står for store tap. Og jeg vet ikke hvordan dette med kompensasjonsordninger er for skade, beiteskader og sånn, men her må man gjøre ting relativt kjapt. Takk for det. Da var det Liv Hopland van der Kooi, vær så god. Ja, jeg ga vel støtte av Stia Lavik sitt framlegg. Det er fortvilende når du kan sitte i stovet og så se ut vinduene i ulike retninger og ser tre forskjellige flokker som beiter på innmarket. Og jeg vet om de som kjører rundt og jager hjort, men det er jo helt håpløst. De kommer jo fram igjen, så la oss gi dem hjelp nå, og så ser vi med spenning frem til at de får analysert datene sine, og så får kanskje en annen avskytningsplan neste år. Takk. Takk for det. Da var det en replikk til Maja Greve. Vær så god. Takk. Jeg er jo helt enig i det som egentlig alle representantene legger frem her, og det er en veldig fortvilende situasjon. Men jeg mener på en måte at det som ligger framfor oss i kommunale mål for forvaltning av hjort, er på en måte omhandlet her. Og de tiltakene som ligger inne her vil jo være treffsikre, men de må få tid til å virke. Og så er det jo noe med tidspunkt vi skal gjøre tiltak på, for nå vil det jo bli, altså, så vidt vi er bekjent, så blir det gitt skadefellinger der det er behov, og så blir det også sett på en del andre akutte tiltak, sånn som det allerede er i dag. Og jeg tenker, jeg vet ikke hva konsekvenser det får å endre på de kommunale målene med det forslaget vi legger inn, hvor mye det påvirker da de tiltenkte virkeområdene til det som administrasjonen har lagt frem. Men det kan ikke jeg så veldig mye om. Men sånn som jeg leser for den kommunale målene nå, så tenker jeg at de må få tid til å virke, og det vil bli gjort tiltak. Og det er på en måte bøndene er ivaretatt sånn som den ligger frem for oss.
Takk for det. Ønsker du svare replikk, Liv? Det har jeg ikke bedt om. Nei. Systemet gir deg automatisk mulighet, så sånn er det. Da har jeg tegnet meg selv på talerlista. Bare en liten kommentar nå til en del av det som har sagt. Det er viktig å understreke at det som jeg foreslår her nå ikke er, i hvert fall ikke er tiltenkt til å være i motsetning til det som er lagt frem for administrasjonen. Jeg tror at den planen og det formålet som er lagt frem er veldig gode. Jeg tror at dette med sammensetning av bestand også er nøkkelen på lang sikt, og at vi får skikkelig telling nå med moderne teknologi og alle disse tingene, tror jeg er veldig, veldig viktig. Så det er jeg veldig glad for, og også den redegjørelsen vi fikk her i tidligere møte, synes jeg også ga et veldig godt bilde i det arbeidet som foregår. Dette var mer ment som en avhjelping nå i det som vi kanskje opplever som en litt ekstraordinær situasjon, og også det at, som vi så for så vidt fra tallene sist, at bestanden har jo nå gått opp over tid, og må gjerne noe få ta av toppen, og det haster egentlig ganske mye for bøndene våre da. Og så må vi selvsagt iverksette gode, langsiktige tiltak som også virker. Takk for det. Da har vi fått en replikk fra Maja. Vær så god. Jeg skal ikke være møteplager hele dagen. Nei, men det jeg lurte på da var, er det mulig å spørre om administrasjonen? Altså, ja, vi kan kanskje ikke be om deres synspunkter på våres saksfremlegg, men om det er noen kommentarer fra administrasjonen på hva, om det er fornuftig, ja, jeg vet ikke helt hva jeg spør om, men jeg vet ikke, det var kjekt å høre noen synspunkter fra dem som jobber med det, om ja, hva tankene er rundt det. Men det må jo du, Stian, eventuelt ta stilling til. Takk. Ja, takk for det. Jeg tenker vi skal i hvert fall være forsiktige med å be administrasjonen om å uttale seg om sine meninger. De skal forholde seg til sin rolle i saksbehandlingen, så ikke vi blander kortene for mye. Men hvis det er noen oppklaringer eller noen sånn kommentarer rundt det, så er det jo selvsagt helt greit. Du fikk jo kommentert litt i sted, Mikkel, men vær så god. Ja, takk. Angående skadesfældningsløyver, så ble det uddelt 12 løyver sidste sommer, hvoraf at der blev udnyttet 5, der blev skudt 5 skadesdyr på disse løjver. Og det er altså 5 dyr ud af 1.112 dyr. Så jeg vil mene, at den måde, det er blevet håndteret på, at hvis der er lovhjemmel til det, så får bunden en skadesfældningsløjve. Men når det er i sådan i lille grad, som det er nu, så har det ikke, ja, jeg synes, det forsvinder lidt i havet, må jeg sige. Tak. Tak for det. Du ser ikke flere som har bedt om ordet i saken, så da tenker jeg vi går til votering. Og da ligger det inne 3 forslag, men vi har 2 forslag å forholde oss til, for det siste dreier seg om habilitetsspørsmålet. Da skal vi forsøke å sette disse 2 opp mot hverandre, skal vi se. Nå trykker på de rette knappene her. Der ble det plutselig umulig å få trykket på noen knapper. Nå skal vi prøve å ta en liten oppfriskning av siden og se om det hjelper. Av og til så lever systemet litt sitt eget liv, skal vi se. Det er 2 forslag. Vi tar det i rekkefølge, og da, fordi at det ene er jo selvsagt innstillingen, og det andre er et tillegg. Så det var jeg som surret litt i hodet et øyeblikk der. Vi kan ikke sette deg opp mot hverandre, selvsagt. Så da går vi først til administrasjonen sitt framlegg, og starter votering på det. Nei, da får jeg opp feil framlegg igjen her. Skal vi se. Bare et spørsmål der, Stian. Er det sånn at hvis du da stemmer for tillegget, eller stemmer for administrasjonen, da kan du også stemme for tillegget ditt, eller
det sånn det fungerer? Det var sånn det var tenkt, ja. Beklager at jeg ikke opplyste godt om det. Det var sånn det var tenkt. Hvis jeg får til det, mulig at det er noe med habilitetssaken her som er det, for den må vel... Vi får se om vi klarer det nå, ja. Det var nok habilitetssaken som vipper med litt av pinnen. Da går vi til innstillinger fra administrasjonen, og voteringen startes i kommune-TV. Så da er det grønn knapp om man stemmer for, knapp om man stemmer mot. Da ser vi at det var samrøystes vedtatt. Og da går vi videre til tillegget. Og vi går til avstemning. Grønn knapp på venstre side for å stemme for, og rød knapp på høyre side for å stemme mot. Og da er det også samrøystes vedtatt. Og da kan administrasjonen få gleden av å overbringe den til et ventende arealplan- og miljøutvalg. De venter lengst, men det går fint. Det er veldig godt å høre. Flott. Da hopper vi til sak 58. Knara hovedrenseanlegg Knarvik. Og da har jeg forstått det sånn at vi skal få en orientering fra administrasjonen først, innledningsvis her. Er det korrekt forstått? Dere får korrigere meg nå hvis jeg... Jeg vet ikke hvem som skal orientere om dette fra administrasjonen her nå. Er det Line Valle? Ja. Så sier jeg vær så god til deg, Line. Takk for det, Stian. Jeg tar en liten innledning, og så kommer det på litt flere etter hvert. Nå ønsker vi å ha en liten orientering om den saken som går på renseanlegg i Knarvik. Saken kommer nå på bakgrunn av et politisk vedtak som ble gjort høsten 2020, der en ønskte å se på alternative lokaliseringer av et renseanlegg for Knarvik-området. Det er nå utarbeidet rapport som peker på ulike lokaliseringer. Og Arne Helgesen, som er avdelingsleder for vann- og avløpsforvaltningen i Alver, han vil dra gjennom det. Så har vi også med oss en ekstern konsulent fra Nordkonsult, som også kan svare på spørsmål hvis det er noe dere lurer på i etterkant. Og så håper jeg at vi kan få ta presentasjonen i ett, og at spørsmål tas til slutt. Fint. Da gir jeg bare ordet videre til Arne Helgesen. Ja, takk for det. Nå skal jeg bare åpne denne presentasjonen, så at jeg får delt den. Ser dere den greit nå? Ja. Ja. Ja, jeg kan lage en liten presentasjon med utgangspunkt i den rapporten som dere har fått tilsendt. Som gjelder hovedrenseanlegg for tettbebyggelsen Knarvik-Alversund. Der vil jeg spesielt komme inn på tettbebyggelse. Definisjoner av tettbebyggelse i henhold til forurensningsforskriften. Avløpsanlegg i tettbebyggelsen Knarvik. Resipientforhold. Rensekrav og utslipp til sjø. Og støy og utslipp til luft. Hvis jeg får peke med en sånn
laserpenn. Ser dere den laserpennen nå? Ja. Tettbebyggelsen Knarvik-Alversund, den strekker seg fra kaien i Alverstraumen, hele Hilland-området, Alversund, Tveiten, Alvermarka, Isdal og Knarvik. Det er et klart skille i henhold til bestemmelsene i forurensningsforskriften mellom tettbebyggelsen i Knarvik og Flatøy. Nærmeste punktet her er bebyggelsen i klubben. Og der er 430 meter over til denne grensen her, så en ser at hvis bebyggelsen kommer nærmere enn her, noe han ikke er per i dag, så kan det bli fare for at disse blir slått sammen etter en tettbebyggelse. Så tettbebyggelsen er sånn som den er i dag. Den er adskilt fra Flatøy og resten av området. Så er det sånn at i forbindelse med arbeid med hovedvannverk ut med Storavatnet på Mæland, så blir det lagt ny vann- og avløpsledning. Og i bestemmelsene i forurensningsforskriften så er det sånn at hvis man knytter sammen området med avløpsledning, så blir de regnet i samme tettbebyggelsen, uansett hvor stor avstand det er mellom bebyggelsen. Så når vi bygger sammen her med vann- og avløpsnettet inn til fosse, som blir gjort nå i forbindelse med arbeid i Nordhordlandsbakken, der skal veien Posse-Målekleiv bygges, og kommunen skal også bygge videre ut til ungdomshuset på Grasdal. Og da har man en sammenhengende tilknytning, siden det ligger avløpsledning gjennom hele området. Og da vil området fra Storavatnet, Målekleiv, Flatøy og Fosse, det vil være en selvstendig tettbebyggelse. Så har vi også levert inn innspill til denne planen i Langelandskogen, at man justerer den sånn at man er sikker på at ikke bebyggelsen i Langelandskogen kommer nærmere enn 400 meter ifra bebyggelsen på Fosse. Da sikrer man seg at bebyggelsen fra Langelandskogen og Frekkeområdet og helt til Dalemarka, at det blir værende som en tettbebyggelse og kan behandles etter paragraf 13. Ja, her viser det egentlig bare litt mer nøyaktig avstand mellom bebyggelsen i klubben og til Flatøy, og bebyggelsen fra Flatøy til Fosse, som vi ser at den er nærmere enn 400 meter, og derfor så hører Flatøy da til tettbebyggelsen Fosse, og vil inkludere da Målekleiv. Så har vi da avløpsanleggene i Knarvik, Alversund, tettbebyggelsen. Der er det en slammavskiller ute på kaien i Alverstraumen. Der er en slammavskiller i Hilland Vest. Der er et sil avløpsanlegg, renseanlegg på Ikenberget. Og der er et silanlegg på Isdal. Der er et silanlegg i Klubbstø, rett nord for Hagesundsbrua. Der er et silanlegg i Solbakken, nede for Exalbygg. Og der er hovedutslippet i Knarvik, som er Kvassneset. Det er bare prinsippskisser for flyten i et avløpsanlegg. Det er tilførselsledninger, som regel alltid via en eller flere pumpestasjoner, til et avløpsrenseanlegg, der man tar ut alt slammet og kjører det til deponering eller forbrenning eller hva det måtte være.
Og så er det resten da går ut i resipienten, og det er jo det som da går ut igjen i resipienten, det er jo det som er krav til at skal være renset godt nok i forhold til den utslippstillatelsen man har fått hos statsforvalteren. Ja, resipientforholdene i Rafjorden og Kvernafjorden, de er ikke veldig gode. Og de er betydelig og til dels mye bedre i Ostafjorden. Rafjorden og Kvernafjorden er terskelfjord. Der er en terskel på 28 meter i Haggelsundet. Og der er en terskel på 24 meter ute i Bognestraumen ved utløpet til Mangersfjorden. Fjordsystemet her henger også sammen med fjorden som går mellom Alversund og Festå. Og den er det dårlig tilstand i. Og utskiftingen her blir jo da naturligvis dårlig i og med at man har disse tersklene i hver ende. Så har vi sett litt på renseanlegg fra anlegg som vi kan sammenligne oss med, som er etablert i nærliggende områder. Da er det tre hovedrenseanlegg som er etablert i nærområdet per i dag. Og så har vi Askøy som er i planprosessen og har bestemt beliggenhet og det for sine anlegg. Men de har ikke startet byggingen enda. Da er det Kvam sitt anlegg, som er et daganlegg med primærrensing. Og vi har Ohara sitt Ohara-anlegg i Bjørnafjord kommune. Det er også primærrensanlegg. Og Øygarden, som er det nyeste anlegget, som er også et fjellanlegg. Askøy hadde egentlig vedtatt et fjellanlegg, men etter erfaringer fra Bjørnafjord og Øygarden, med de kostnadsbildene som ble der, så gikk de tilbake igjen på det og planlegger nå fire mindre renseanlegg på Askøy. Og det er de to første da de er inne i planprosessen på. Og så er dette med støy og utslipp til luft. Og ifra Kvam da, så er det erfaringene derifra er jo det at det er jo det som er viktig er jo at luftrenseanlegget må være dimensjonert tilstrekkelig og gjerne litt overdimensjonert. Så er man ganske sikker på at dette ikke blir noe problem med lukt fra disse anleggene. Det har ikke vært det. Etter ferdigstilling på Kvam så har det vært én episode, og den skyldes at det var skiftet kull i filteret litt for sent. Så det er litt sånn innkjøringsproblem med å finne de rette intervallene. Men ellers har ikke det vært noe problem i Kvam, som er et anlegg som ligger nær opp til et fritidsområde med badestrand og rekreasjonsområde for spesielt mye brukt av barnehager og innbyggere i sentrum der. Bjørnafjorden, de har bygd som sagt et fjellanlegg. Der har det jo vært mye støy i forbindelse med bygging av tunnel og fjellhaller. De har jo en ganske lang tilførselstunnel for transport inn og ut av slam. Den går jo under en bebyggelse, og det har vært veldig mye rystelser i bebyggelse og i forbindelse med tunnel og fjellanlegg. Og det medførte at de måtte ta omfattende målinger før og etter anleggsperioden. Etter ferdigstilling så har de for så vidt ikke hatt noe problem med luktplage i forhold til bebyggelse, da. Men de har jo hatt problem med ventilasjonsanlegget. Noe som gjør at de har måttet bort et nytt ventilasjonssjakt for å få ut luften fra anlegget.
Øygarden, der er også de samme erfaringene som i fra Bjørnafjorden. Der har ikke det vært så store konsekvenser i anleggsperioden, for det ligger litt lenger ifra bebyggelse med tilførselsvei inn i fjellhallen og disse tingene. Så det har ikke vært fullt så mye, men det har vært en god del rystelser i den nærmeste bebyggelsen når de etablerte tunnel og fjellanlegg. Og der også måtte de gjøre mye målinger før og etterpå. Så har vi i denne prosessen hatt en god del dialog med statsforvalteren i forbindelse med dette arbeidet. Og der er jo spesielt tre ting statsforvalteren har meldt tilbake til oss. At vi bør velge den beste resipienten. Og at vi ikke splitter anlegget i flere anlegg. Det er veldig fordyrende, både med etablering og med drift. Og at vi også må tenke på at det blir strengere rensekrav fram i tid. Må vi rekne med, uten at de kan si noe nærmere om tidspunkt for det. Så har vi vurdering av de aktuelle lokasjonene. Vi hadde jo ganske mange lokasjoner med oss fra starten av. Vi hadde et anlegg her på Gangstø ute med Hedlandsvatnet. Vi så for oss mulig et anlegg i Galtaråsen. Men de er ikke tatt med videre. Grunnet dårlige resipientforhold og andre ting som står mer utfyllende om i rapporten. Så ble det også vurdert om det kunne være mulig å få til et fjellanlegg i området med Knarvik kai. Der fant vi ut i lag med vår konsulent at overdekningen av fjell i forhold til bebyggelse der ville gjøre det umulig å få til. Så den falt bort. Og så hadde vi som tidligere nevnt dette oppe i Knarvik Øst-området, oppe i nærheten av gravplassen, et fjellanlegg. Og var også tanke om et fjellanlegg i Gjervik. Disse her er også forkastet. Og det er jo mye på grunn av denne båndleggingssonen for E39, som gjør det veldig vanskelig å kunne etablere disse tekniske tunnelene som vi må ha ifra hovedutslippet på Kvassneset og fram til plassering av eventuelle renseanlegg i dette området. Og da står vi igjen egentlig med to alternativ, sånn som vi ser det. Og det er det opprinnelige alternativet på Kvassneset. Og vi har også sett på en mulig lokasjon i Haggelsund-området. Ja, dette kartet her viser egentlig denne båndleggingssonen, sånn grovt skissert. Det er dette røde avmerket området. Det er båndleggingssonen i forbindelse med E39. Og så er det litt om fordeler fjellanlegg kontra daganlegg. Fordelene er jo at du tar mindre areal. Og kan bruke arealet til andre ting, selvfølgelig. Og miljøkonsekvenser, at du ødelegger ikke så mye. Eventuelt hvis man skal bygge det i et naturområde, så slipper man veier og planering av områder og det. Ulempene er jo med etablering av disse anleggene, som medfører mye rystelser i anleggsperioden og mye støy. Og det
Det er jo spesielt hvis de blir liggende i nærheten av bebyggelse. Det er fare for grunnvannssenking. Det kan oppstå vannlekkasjer på hovednettet i forbindelse med rystelsene. Og så har vi dette med høyere investerings- og driftskostnader for fjellanlegg enn daganlegg. Det er jo spesielt, investeringskostnadene blir jo ofte veldig store. Vi kan jo bare nevne, og som det står i rapporten, at anlegget i Bjørnafjord, det var jo kostnadsberegnet til 230 millioner. Og de endte på en sluttsum på 470 millioner. Og anlegget i Øygard kom vel også på over 400 millioner. Anlegget i Bjørnafjord er heller ikke sprengt ut i fjellhall for sekundærrensetrinnet. Så der får de jo en ytterligere økning hvis de blir nødt til å etablere sekundærrensetrinnet. Så da står vi igjen med disse to alternativene. Da er det Haggelsundet og de gjeldende planene som er for Haggelsundet. Det er jo kommunedelplanen for 2019. Det er kommunedelplanen E39, Flatøy, Eikefett. Og en reguleringsplan som er fra 2010. På Kvassneset så er det kommunedelplanen E39. Det er tomt som er satt av til offentlig eller privat tjenesteyting. Det er jo både den tomten som er ved siden av BKK, og det området nede med sjøen som har lagt i planene lenge, som er satt av til offentlig. Og der er jo også vedtatte hovedplaner og temaplaner i VEA, tidligere i Lindås kommune, der hovedrenseanlegget på Kvassneset har vært skissert. Siste godkjente temaplan der dette var etter punktene, er jo temaplanen som ble godkjent i 2019. Så er det tilførsel og de tingene på de forskjellige lokasjonene. I Haggelsundet så vil det jo være veldig enkelt å få inn disse anleggene fra Ikenberget, Isdal, Helland Vest og den veien. De kommer rett inn til Klubbstøa, som er renseanlegget nede for Haggelsundsbrua, og en enkel tilkomst opp til et eventuelt anlegg der. Avløpet fra Solbakken, renseanlegg, som ligger nede for Excelbygg, der er egentlig alle ledningsanlegg og alt bygd ut i Knarvik med den hensikt at renseanlegget skulle ligge på Kvassneset, sånn som det har vært planlagt i lang, lang tid. Så alt ledningsnett i sentrum i Knarvik er tilrettelagt for at det kommer til Kvassneset. Så ved en etablering i Haggelsundet, så må man ha en tunnel for overføringsledninger mellom Kvassneset og Haggelsundet. Det er en teknisk tunnel av litt størrelse. Man kan ikke ha borehull på grunn av disse store dimensjonene. Så man må ha en tunnel som man fører avløpet til Haggelsundet. Og i den tunnelen så må man også ha en avrenning fra renseanlegget til Kvassneset. Og det er jo spesielt denne tunnelen da, som er den store usikkerheten når man skal bygge i fjell. Noe som er erfaringene fra Øygard og Bjørnafjord kommune. På Kvassneset, der må avløpet fra Alversund, Hilla Vest og Ikenberg i Stadstøya, at dette går via pumpeledning, eller i pumpeledning til Klubbstø. Så må det etableres en ny pumpestasjon på Klubbstø og pumpes videre til anlegget på Kvassneset. Det står det litt mer om i
i rapporten. Så er vi kommet til kostnader for disse to alternativene. Nå har ikke vi i Alver noe godkjent hovedplan for vatten og avløp. Det er vi jo ikke kommet enda. Men i økonomiplanen som går frem til 2025, så er jo alle de planlagte investeringene som vi ser at kommer, de er jo lagt inn i økonomiplanen til og med 2025. Så har vi satt for oss at investeringene ved en eventuell plassering i Hagelsundet, de kommer jo da i perioden 25-27. Og gebyrstigningene da vil jo nødvendigvis bli da større fram mot 2030 på grunn av disse forholdsvis store investeringene. Og fra 25 til 30 så har vi lagt inn et stipulert investeringsbehov for avløp. Så ser man på grafen her nede forskjellet på gebyrutviklingen dersom man bygger i Hagelsundet eller man bygger på Kvassneset. Og så litt om tidsaspekt og framdrift. I Hagelsundet ser vi for seg en reguleringsprosess som kommer til å ta mellom 1 og 2 år i beste fall. Prosjektering, tilbudsinnhenting og kontrahering etter 1,5 til 2 år. Og byggetid 2 til 2,5 år. Ferdig anlegg etter en beslutning om lokasjonen er tatt, 5,5 til 6 år. Kvassneset også må jo ha en egen reguleringsprosess som er etter 2 år. Prosjektering, tilbudsinnhenting etter 1,5 år. Byggetid etter 1,5 til 2 år. Der er jo en mye enklere løsning på byggingen da, i og med at man slipper denne her lange tunnelen som etableres fra Kvassneset til Hagelsundet i det Hagelsundet alternativet. Derfor så vil man få en mye lavere eller kortere byggetid på Kvassnesanlegget. Så der rekner vi med at vi kan ha et ferdig anlegg etter beslutning om lokalisering fra 4 til 4,5 år. Det var vel den siste sliden jeg hadde. Arne, vil du si bitte litt om det som ligger i kostnadsoverslaget før du avslutter den nest siste sliden? Den nest siste med gebyrutviklingen og det? Ja. Ja, det er jo gjort et kostnadsoverslag på begge de anleggene her da. Og Kvassneset er jo noenlunde forutsigbart i kostnader. Der er jo i utgangspunktet i økonomiplanen som har lagt ifra tidligere, så hadde man jo i utgangspunktet regnet med å etablere et avløpsrenseanlegg nede med sjøen. Det ser vi at det er der ikke plass til. Det er ikke mulig å få det til. Og derfor så blir jo det et litt annet løsning enn det som vi i en tidlig fase var satt for oss. Så der er jo oppjustert den kostnadsanslaget der for det anlegget. Og i Hagelsundet der har vi jo prøvd å ta høyde for denne her tekniske tunnelen som må gå mellom Kvassnes og Hagelsundet. Men som sagt er det stor usikkerhet når man bygger i fjell.
erfaringsmessig så er det nok sånn at det ofte blir veldig mye dyrere enn det som man hadde regnet med. Jeg vet ikke om du tenkte på noe annet, Lina? Jeg tror det er tilstrekkelig for noe. Så får en heller ta spørsmål etter hvert. Ja. Ja, da ser jeg at det er noen som har bedt om ordet. Det er fint hvis jeg bruker den kommune-tv-portalen til å be om ordet. Nå har jeg lagt inn de som jeg har sett og rettet opp hånda her i Teams. Og hvis jeg kunne se dette riktig, så var det først Øyvind Bratshaug. Vær så god. Ja, takk. Først takk for en god orientering. Og det er jo ikke enkelt å bygge sånne anlegg, det skjønner jeg jo. Og jeg har to spørsmål. Det ene går på teknologi, og det andre går gjerne på luftplager og, eller luktplager. Jeg vet det var en sak her i Askøy på Herdla med noe plager her i 2018. Jeg vet ikke om du kjenner til den saken der, og i tilfelle om det er noe det pågikk i lange tider, og jeg vet ikke hvordan de har løst det, men det er mulig du kjenner den saken. Og i tilfelle er det noe omkring teknologi som er det teknologi av 2020 man tenker å legge til grunn, eller er det, kan du si noe om det? Er det vanskelig å velge det rette for fremtiden utifra sånt prosjektet står og den slags? Kan du si noe om det? Ønsker dere å samle opp litt eller å svare fortløpende? Nei, jeg vet ikke om vil du... Ja, vær så god. Bare svar underveis. Det går helt fint. Ja, vil du svare på det, Jan Inge, eller? Ja, jeg kan svare litt på det. Det var jo dette med lukt. De konkrete tingene du nevnte ut på Herdla, det er jeg egentlig ikke kjent med. Men jeg vet jo at det fra tidligere var et slamdeponi der ute med kompostering. Så jeg tipper jo det har noe med det anlegget der å gjøre muligens. Det er jo ikke lenger lov å ta imot slam som får deponering, men en kan drive kompostering på friland. Det er i alle fall ingen kloakkrenseanlegg der ute i det området, av den typen her i hvert fall. Det er i så fall mindre slamavskillere og så videre. Når det gjelder luktrensing, så er det dagens teknologi som en har veldig god erfaring med fra tilsvarende anlegg, som en dermed på en måte har praktisk dokumentasjon på. Dette her, når man tenker renseanlegg, så kan jo jeg mener man får assosiasjoner til hva som helst og med god det har absolutt forståelse for. Men dagens moderne renseanlegg, det er nærmest som et industriprosessanlegg. Det er høyt avansert teknologisk utstyr, ikke bare på luktrensing, men også på renseteknologien. Og det anlegget som mange av de anleggene som er bygd, eller alle de anleggene som er bygd i den senere tida, som det refererer til i rapporten og i gjennomgangen til Arne her nå, det er den type anlegg. Det består ofte av, eller som regel av prefabrikerte enheter som blir transportert inn på stedet og satt inn i et bygg som er klargjort på det. Alt av luktgivende utstyr, det har en tett tildekking og punktavsug. Det er jo for å redusere luftmengdene som skal gå til luktrensing, og det er for å redusere lukta internt i anlegget og få en effektiv rensing og redusere mengdene på det som skal renses før det går ut til friluft. Luktrensanlegget, det består av en, som regel av en forfiltrering, og det består av en etterfølgende fotooksidasjon, som er en form for kjemisk prosess, og en etterpolering med aktivt kull.
Det har vist seg veldig driftssikkert og med, som sagt, med gode resultat. Arne nevnte jo på Notanes i for øvrig et anlegg som ligger innenfor teppebyggelsen i Øystese. De har ikke hatt problem med luktutslipp fra det anlegget, bortsett fra den missen de hadde med for sent utskifting av dette aktive kullet. Takk. Så det var vel det, for ikke å gå for mye i detalj her. Det var tenkt å si. Takk for det. Det var et godt svar. Mabel Johansen, vær så god. Du må huske å slå på mikrofonen din, så hører vi gjerne spørsmålet. Ja, jeg har nok en spørsmål her. Det er jo et sånn krevende saksområde dette her for oss. Og jeg kan jo bare begynne sånn, altså i forhold til beredskapsarbeid. Altså hva er på en måte, hva vurderinger er det bedre å ha det i, bedre i forhold til beredskap å ha det i fjell eller utenfor fjell? Det var det ene. Og så lurte jeg litt på, vi har jo, der på Kvasnes er det jo ikke noe særlig fjell da. Men vi har jo fjell i kommunen, ganske store fjell. Er det mulig å tenke seg, har dere vurdert å legge et sånt renseanlegg i fjell? Og så om du kunne si noe om hvordan Bergen har det, og har de alle renseanleggene i fjell, eller er det, har de også utenfor det? Og så hvis, altså på Kvasneset der, hvis du skal ha det i, ikke i fjell, men utenpå da, altså oppå jorda da, hvor stort er det anlegget? Sånn i kvadrat, rett og slett. Og hva høyt og sånt. Det lurte jeg på. Så dette her med at statsforvalteren anbefaler ett stort anlegg. Men du altså, Arne Helgesen, du har jo lang erfaring innenfor dette området her. Hva tenker du om statsforvalterens anbefaling med at ett stort anlegg er best da? Ja, takk. Ja, altså, ja, jeg kan jo kanskje begynne å svare. Det som du nevnte sist da med statsforvalteren sin anbefaling om å bygge ett anlegg, det tenker jo jeg at det er fornuftig, og det er jo også utifra fra både økonomi og drift, og i forhold til tidsaspektet med å få etablert hovedrenseanlegg. Så alle de plassene der det har vært mulig å klare å etablere ett hovedrenseanlegg, så er jo det veldig å foretrekke da. Det er det. Og ja, i forhold til beredskap, snakket du om, det er klart at det er jo enklere å ha et daganlegg. Det vil det være. Det er mer krevende i et fjellanlegg. Jeg husker ikke om det var enda flere ting du spurte om. Ja, jeg spurte om hvor stort det anlegget er. Ja, det kan gjerne Jan Inge svare på. Husker du i hodet hvor stort det er på eksempel fra notene sine? Ja, det er grove tall vi snakker om på det nåværende stadion. Det må jo lages et forprosjekt og gjøres en prosjektering for å begynne å vinne en pris. Da. Men det kommer jo litt an på hvem som får leveransen av prosesteknisk utstyr og hva løsninger som blir valgt der. Det finnes, de fleste tilbyr ganske, eller
plassbesparende utstyr også. Men enkelte utstyr er jo mer plassbesparende enn andre. Eksempelvis så for noen av de anleggene som er refererte som referanser, så var det satt krav om at det skulle være flotasjon, som er den desidert mest plassbesparende måten å separere slam ut fra avløpsvannet. En kan ha sedimenteringshaller, da snakker vi om helt andre størrelser på anleggene enn de anleggene vi har referert til nå. Det er ingen som har sedimenteringsbasseng som slamseparasjon. Men legger en til grunn det første jeg sa her, så hvis en tar litt i, så tenker jeg at det anlegget på Kvassnes har vi vurdert da til en ca. 1000 kvadratmeter i grunnflate areal. Jeg tror vi har tatt relativt godt i da. Det anlegget på Nordlandnes er vel en 700-800, sånn cirka. I tillegg så vil det være behov for et personalbygg i tilknytning til selve prosessalen da, som kan være snakk om en 150-200 kvadratmeter, kanskje. Ja. Så, takk for det. Ja. Altså jeg spør om akkurat det, fordi at hvis en skal ha det på i fjell, så kommer det jo ganske nærme Knarvik sentrum da. Så det blir jo et ganske dominerende anlegg hvis det blir stort da. Det er derfor jeg spør altså. Ja. Takk for det. Da har jeg tegnet meg selv på tallerlista. Jeg har noen spørsmål og et konkret framlegg. Det ene spørsmålet går på den tunnelen som man snakker om i forhold til Kvassnes og Haglsund i fjell der. Er det gjort noen vurderinger rundt å legge den i sjø? Må den gå gjennom fjell? Altså dersom en ser for seg en sånn løsning, nå at mesteparten av ledningsnettet peker mot Kvassneset, og så kan jeg likevel ønske å legge dette til Haglsundet. Det var det ene spørsmålet. Det andre spørsmålet er hvilke vurderinger som er gjort i forhold til ved å nå foreslå dette inn på Kvassneset og inn på en måte i området med Knarvikplanen, altså i forhold til formålet og de dispensasjonene som er gitt eller som ikke er gitt tidligere i forhold til næringsvirksomhet inne i Knarvikplanområdet. Om man har gjort noen vurderinger rundt om dette her vil kreve, om dette på en måte vil bryte med intensjonen der, da, om vi kommer i en litt sånn særstilling i forhold til å anlegge et, som nok vil bli oppfattet som et industrielt anlegg inn i det området. Og så vet du jo, sånn avslutningsvis her fra min side, at dette er en krevende sak, og det har vært mye snakk om i hele perioden, og er det fremdeles. Den er vanskelig, fordi at det, til synlatende i alle fall har vi få alternativer, vi må ha en løsning, og samtidig så er det en sånn vanskelig løsning å legge noen av disse plassene. Så jeg har nå lagt inn i portalen rett og slett et forslag til vedtak, der vi i utvalget i denne omgang tar den til orientering, og så må den håndteres videre både gjennom formannskap og kommunestyre uansett. Men det er veldig godt å få denne informasjonen og kunne stille spørsmål og sånt i denne runden uansett. Men det er rett og slett et framlegg i forhold til sånn som vi skal behandle saken, så det kan vi komme tilbake til. Men altså de to spørsmålene rundt dette med sjøkabel i forhold til fjell og formål i forhold til Knarvikplan, hvis dere har noen tanker knyttet til det. Takk. Jeg vet ikke hvem som vil svare på det. Ja, jeg kan jo gjerne ta det første spørsmålet om etablering av ledninger i sjø, så kan gjerne Line ta det siste med formål. I forhold til etablering av disse tilførselsledninger og utslippsledninger i sjø fra Kvassneset til Haglsundet, så har vi gjort nøye undersøkelser av, og kartlegging av bunnforholdene, egentlig helt ifra Hiland Vest, Isdal, gjennom Haglsundet, forbi Fergekaien og til Kvassneset. Og forholdene i sjø fra Kvassneset til Haglsundet, de er så kompliserte at der vil det være er omtrent umulig å etablere sjøledninger av denne størrelsen, så det her er snakk om.
det vil være veldig, veldig, veldig vanskelig å få til. Så det har vi sett veldig nøye på, ja. Så selvfølgelig, hvis det hadde gått an, så hadde det jo vært betydelig enklere, ja. Jeg kan kanskje ta litt om planstatusen. I Knarvikplan så er den tomten som vi snakker om, den er satt av til offentlig formål. Det er den tomten som da, den jeg snakker om da, det er den som ligger ved siden av BKK. Jeg kan prøve å vise. På kart. Nå ser dere min skjerm, sant? Det gjør vi. Det er dette arealet her. Her er Korsnesstemma. Ja, der var musepekeren, ja. Hvis alle ser den, den var... Her er Korsnesstemma, friluftsområdet vårt. Jeg ser ikke hvor du er henne nå. Hvor er det henne? Det var litt vanskelig å se musepekeren, så får prøve å forklare... Ja, dere ser dette blåe... vannområdet her, sant? Det er Kvarsnesstemma. Ja. Og rett sør for det så er det en firkantet rektangulær rosa skravur her. Det er i dette området det kan være aktuelt å plassere et renseanlegg. I tillegg til at en må ha selve daganlegget her oppe, så er det også et areal her på nedsiden mot sjø, der en i alle fall må etablere en pumpestasjon, men det har også vært diskutert om en kan plassere hele anlegget her nede. Men det er trangt, og det er store inngrep da i strandzonen her nede. Så det som peker seg ut som et alternativ er her oppe, og da er det som sagt et offentlig formål som ligger i Knarvikplanen. Men det er jo også da meldt oppstart på en reguleringsplan som vil ta for seg dette arealet også, i lag med et større felt i området rundt. Inkludert også en tomt her oppe som også er kommunal, altså rett over veien for et mulig renseanlegg. Der en også ser da for seg boliger innenfor rus og psykiatri. Så den reguleringsplanen som er meldt oppstart på, men som ble stanset, den har med seg begge disse kommunale tomtene. Da. Jeg ser også at Kristin Omdal er logget på møte, så hvis hun har tilleggskommentarer eller opplysninger, så må hun gjerne hive seg på. Nei, Line, det var fint det du sa. Det stemmer. Takk for det. Da går vi videre på talerlista. Tormod Skurtveit, vær så god. Ja, takk for det. Jeg har ikke helt lyst til å slippe tak i dette med flere mindre anlegg. For jeg synes det er en svakhet i denne rapporten at ikke den er utredet bedre, den muligheten. Eneste jeg kan se i det, så spørsmålet som ble sendt til Fylkesmannen, der de påpeker at bygging og drift er et felles anlegg trolig vil være fordelaktig med tanke på økonomi og ressurser, og det vil trolig også ta kortere tid å få på plass. Så flere anlegg er mer arbeidskrevende drift, og kan hende også mer energikrevende. For meg er ikke da nok til at den utelukker den løsningen i en sånn utstillingsrapport. Jeg kunne godt tenkt meg å ta et stilling til da, når du har et kostnadsbilde og et bilde foran deg med den løsningen i en rapport. Jeg savner den løsningen i denne rapporten, så jeg har egentlig mest lyst til å sende tilbake igjen med å få den skisseringen der også. For da har jeg noen kan ta stilling til konkrete tall og sånne ting. Så jeg er ikke helt beroliget med at med den løsningen er utelukket helt totalt. Jeg synes den burde vært gått videre i prosessen og undersøke de mulighetene også.
for at den har noe å ta stilling til. For at, men sant, det er jo Kvasnes, det er jo midt inne i Knarvik. Det er veldig, dette, jeg får høre, jeg skjønner jo hva han sier med nye moderne anlegg og tanker med lukt og den type ting, men samtidig også så sa du at de var litt for sen med filterbytt eller med kulleskiftning på en anlegg, og da kom det lukt. Så da er det jo muligheten at det kan glippe der også, og da er det stort bebyggelse rundt om. Så jeg har ikke tro på at det blir glippet sånn, det er ikke det jeg sier. Men jeg savner som sagt da at det ikke tatt hensyn til det med mindre anlegg i denne rapporten, at det ikke er med. Takk. For det. Da ja, ikke vil du gi noen kommentar på det, Jan Inge? Jeg kan si litt om det. Det står jo litt under revideringen av lokalitet Galteråsen og gangstøra om dette her med to anlegg. Skal en ha to anlegg, så er det jo snakk om å ha anlegg som også slipper ut til Kvernafjorden eller Radfjorden, i tillegg til Osterfjorden. Og da tenker jeg så for deg at hvis en har to anlegg, så blir det gjerne ett på Kvasnes eller Knarvik-området med utslipp til Osterfjorden, og så blir det ett eller to anlegg på henholdsvis Ikenberg-området og området ute ved Hilland Vest, ved Radfjorden. Det som også fylkesmannen har sagt her er jo at når det gjelder utslippet til Kvernafjorden og Radfjorden, så vil de først kunne ta stilling til rensekrav når en har fått en søknad. Og de vil også, har også satt som forutsetning at det blir gjennomført en ny resipientundersøkelse for de områdene der, innen de tar en beslutning om rensekrav. Det er nok sannsynlig muligens at det blir gitt tillatelse til sekundærrensing i alle fall, men en vet ikke sikkert før en har både nye resipientundersøkelser på plass og fylkesmannen har gjort sin vurdering. Og sett i lys av at det haster å få til en renseløsning for Knarvik-området, som har all sin, i hvert fall tettbebyggelsen i selve Knarvik, har sitt utslipp urenset til sjø, så synes vi det er en kanskje litt feil strategi å bruke mer tid på å vurdere eventuelle utslipp til Radfjorden og Erlafjorden. Hvis en da i tillegg må etablere et utslipp fra Kvasnes eller Hagelsundet som tar avløpet, renser avløpet fra Knarvik. Takk for det. Da er det Liv Hopland fra NRK, vær så god. Ja, nå har jeg jo fått svar på mesteparten av spørsmålene mine. Jeg tilhører også en partigruppe som gjerne vil ha utredet flere alternativ. Men det jeg lurer på, det er hvor lang tid har vi til å tenke oss om? Jeg vet ikke hvem som vil svare på det, tidsaspektet. Nei, jeg vet ikke, vil du, Line, svare noe på det, eller? Du kan godt svare, du, Arne, i forhold til statsforvalteren. Ja, så i forhold til statsforvalteren, så har jo de kommet med en ganske klar melding om at de forventer jo at de får inn en utslippssøknad fra oss. Det har de jo ventet på ganske lenge. Og er det jo med tanke på utvikling i Knarvik-området, der det kan bli restriksjoner mot bygging
på grunn av at man har ikke en renseløsning. Så ja, jeg vil si at det haster ganske mye med å få på plass en renseløsning for Knarvik, Alversund, tettbebyggelsen. Ja. Knytte en liten kommentar til det for egen del her. Jeg tror jo vi alle ser vel alvoret på flere sider av denne saken, og det er klart at det å slippe avløpet urenset ut i fjorden er jo noe ingen av oss ønsker. Samtidig så er det vel også kanskje noe å merke seg at hvis forskjellen i timeline på disse ulike løsningene, hvis en da ser for seg 4 til 4,5 år i den ene varianten, og opp mot 5-6 år i den andre, så er vi kanskje den største forskjellen fra i dag og fram til den første løsningen, snarere enn mellom de to løsningene, sånn at vi i hvert fall har med oss helhetsbildet i det da. Da var det Yngve Vallaker, vær så god. Ja, takk. Ja, dette er jo en veldig viktig sak da. Så det gjelder jo å treffe de rette valgene og til riktig tid og alt dette. Når det gjelder båndleggingen av E39, trasévalget, skulle ikke det avgjøres i våren 21, etter hva som opplyste tidligere, så hadde vi jo gjerne fått en løsning på det. Litt mindre område som ble båndlagt. Det var det ene spørsmålet. Så når det gjelder selve anlegget, da, uansett hvor det blir plassert, så hadde det jo kanskje vært på sin plass, og selv det er jo koronatider litt fremdeles, men en synfaring på noen av de andre anleggene hadde jo kanskje forklart mange spørsmål som vi sitter med. Og til slutt så kunne vi godt, eller i alle fall jeg kunne godt ønsket litt mer grunngivning for den tunnelalternativet ifra Kvassneset og eventuelt til Haggelsundet. Og dermed også gjerne utredet nærmere det området på Gjervik, hvis trasévalget kunne vært fattet. Ja, takk. Ja, dere får svare deg som vil. Ja, jeg kan ta E39 i forhold til den prosessen. Det er riktig det at planen var at den kommunedelplanen skulle leveres nå i vår. Men der en fremdeles Vegvesenet holder på å jobbe med plan og plangrunnlaget. Og det vi vet så langt er at plangrunnlaget vil ikke bli levert til kommunen før over sommeren. Nøyaktig tidsplan på det vet vi ikke enda. Så vi jobber tett med prosjektet og får noen oppdatering på dato da, over sommeren. Ja. Kan jeg bare skyte inn som et oppfølgingsspørsmål her? Vil denne avklaringen rundt båndleggingszonen få store innvirkninger på vurderingen i det som nå er lagt frem? Går det an å bare knytte noen tanker til det? Jeg tenker på at i så fall så det å vente i 2 måneder til er kanskje ikke det mest alvorlige med tanke på en 4-5-6 års horisont på byggingen. Jeg vet ikke om det får så veldig stor betydning i og med at det er jo alle de alternativene som ligger i bordet da, fra Knarvik sentrum mot Gjervik. Det er jo tunnelløsninger. Så vidt jeg husker. Sånn at det vil uansett dele dette området ifra Kvassneset til de områdene som vi eventuelt kunne ha plassert et fjellanlegg. Og det gjør det veldig vanskelig å kunne etablere noen tunneller for tilførsel og avløpsledninger ifra et tunnelanlegg i dette området. Så jeg vet ikke om det har så veldig stor betydning hva alternativ som blir valgt. Muligens hvis det alternativet lengst nord blir valgt, at det da kunne vært muligheter i Gjervik. Men hvis jeg har forstått det riktig, så er vel det kanskje det minst aktuelle alternativet. Og når det gjelder det som du snakket om med synfaring,
Yngve, så er jo det, det er jo fullt mulig å få til hvis det er ønske om det. Det har vi jo også nevnt tidligere, det skal ikke være noe problem. Vi har jo tross alt tre anlegg som ligger ganske nært oss, så vi kunne jo ha besøkt to av de. Et daganlegg og et fjellanlegg. Fikk du svar på alle spørsmålene dine, Yngve? Du har ikke flere på talerlista. Jo, unnskyld. Thomas Gurtveit, vær så god. Ja, takk for det. Jeg har egentlig bare lagt inn et forslag. Bare jeg skriver at utvalget tar saken til orientering, og utvalget mener at løsninger med flere mindre anlegg bør utgreses i rapporten slik at den har et reelt sammenligningsgrunnlag. Jeg vet ikke om det er noe vi har det til å uttale, men jeg synes vi kan uttale oss om det, etter min mening. Takk. Da var talerlista tom. Da har vi tre forslag. Et fra administrasjonen, som da er innstillingen, og der er det da det som en ønsker selvsagt i videre saksbehandling her, da, til slutt at kommunestyret vedtek alternativ 2, Kvassneset som lokalisering, ligger til grunn for videre planlegging av nytt hovedrenseanlegg i Knarvik. Så ligger der et forslag fra undertegnet om at utvalget tek saker til orientering, og et forslag fra Tormod Skurtveit om at utvalget tar saker til orientering. Utvalget mener at løsninger med flere mindre anlegg bør utkreves til rapporten, slik at den har reelt sammenligningsgrunnlag. Jeg velger å trekke mitt framlegg til fordel for Tormod Skurtveit sitt framlegg. Så da sitter vi igjen med de to alternativene. Og da tenker jeg at vi kan sette de opp mot hverandre. Vi skal se. Vi klarer å få det til. Og da går vi til avstemning. Så da har vi altså administrasjonen sitt forslag og mot Tormod Skurtveit sitt forslag. Og da, så vidt jeg kan se, så er Tormod Skurtveit sitt forslag samrøystes vedtatt. Og da var vi ferdige med sak 58-21. Og takk til dere fra administrasjonen som har vært med og bidratt her. Og så tenker jeg vi må ta en liten pause før vi går videre til sak 53. Så hvis vi sier at vi starter på i en 10 over halv 2, så ses vi da.